Hei, som ung voksen står du på egne ben. Det betyr at du må passe på tingene dine I tillegg til å passe på deg selv. Har du tenkt over hvor mye alt du eier verdt? Når du legger sammen verdien av alle tingene dine, blir den totale verdien ofte større enn du tror. Hadde du klart å erstatte alt dette om noe skulle skje? Og hvis du blir syk på reise, hvordan skal du klare å betale for deg? Det du trenger en forsikring. Med If-start slipper du å bekymre deg. Med en enkel forsikringspakke får du de mest nødvendige forsikringene. If-start inkluderer europeiske reiseforsikring, som gjør at du forsikret fra det øyeblikket du forlater hjemmet ditt. Uansett om du reiser innlands eller utenlands. Forsikringen dekker også hvis det oppstår en avbestilling, forsinkelser, hvis bagasjen din havner på avveie, hvis du blir syk og mye mer. Innboforsikring dekker kostnadene slik at du får erstattet dine personlige eiendeler. Fra tyveri, brann, vannskade og mye mer. Ulykkesforsikring, som vil gi deg økonomisk hjelp hvis du skulle bli invalid som følge av en ulykke. I tillegg til dette har du mange fordeler hvis du student. Hvis du for eksempel blir skadet, og du ikke kan fortsette studiene dine, så erstatter forsikringen betalte skolepenger. Bestill If-start I dag.